Strålende forutsetninger I V75-bonusspillet denne onsdagen, da det ble svært lettløst for en uke siden, og det betyr at vi har mye penger å spille om nå, Espen. Ja, 924.255 ekstra kroner I sjupotten, og det, eller det sånn fordelt kanskje på alle? Det? Nei, kun I sjupotten, ja. Nydelig. Nydelig. Vi vil ha sju. Vi vil ha sju. Vi vil ha sju. Bra, Hasse, du skal få begynne V75-1. Fem Spang Sirius, står den alene? Nei, den gjør ikke det. Jeg synes V75-1 et forholdsvis åpent løp og garderer. Jeg har to objekter I løpet jeg har lyst til å dra fram. Først nummer 8, Tenning, som jeg synes gikk veldig bra etter innledende galopp sist. Når han tok igjen feltet på første langsiden, så angrep han en runde senere, og han går underkant 28 den siste 800 meteren på en veldig bra måte. Denne hesten på G. Denne på vei fremover, altså det bror til Ulsrutea jeg prater om. 10 Tangenlea, det kanskje mitt største objekt I løpet. Hun står på 9%. Jeg tror at hun galopperte bort en finaleplass I hoppederby I sin nest siste start når hun galopperte lederyggen I siste sving der. Sist var hun dårlig, men vi leser oss til I fagpressen at det finnes grunner til det. 3 pluss 3 hva gjelder voltestart på 20 meter. Normalt tror jeg det går bra at hun får en fin start, og feilfritt så Tangenlea med å kjempe om det her. Ja, jeg kan være med på den. Rødt også for meg på 5 Spang Sirius, som jeg synes en grei favoritt. Gikk et bra oppløp sist og stod 20 meter foran de tøffeste konkurrentene. Jeg må også ha med 7 Trølok I tillegg til de du nevner, Hasse. Var jo veldig bra til seier sist hvor hesten vant lett, så jeg synes den skal regnes tidlig her som en 11%. Ja, jeg setter den først, 7 Trølok. Jeg synes den var såpass bra sist. At, og det en vinnerest også, vunnet... En tredjedel av løpene sine skal først på. 5 Spang Sirius en vinnerkandidat, synes jeg, sammen med 8 Tenning som Hasse nevner. Den går jo god løp hele tiden, men vanskelig å få sveiva inn Tenning, men den sitter der snart. En Monster Merete står også ganske så fint til her, synes jeg, I spor 1 og egentlig levert gode løp, så... I hvert fall litt opp I raden der. Det har vært noen galler oppe nå I det siste, og da den mye mindre spilt enn den hadde vært hvis den hadde, hvis det hadde vært sånn som det løpet tredje sist, hvor den ikke ble slått med så mye av løsheten. Røde lykter på favoritten, I hvert fall Trøloke nevnes som Espens favoritt I V75-1. Til den andre avdelingen, Espen, 3 Superb Story, synes du det en bra favoritt? Ja, det synes jeg. Jeg synes det en riktig favoritt. Nære på å trykke grønt på den, men går ikke all in på det. Det et... Den har jo fått på seg noen penger, det jo grunnlag under 80.000 her. Vi ser jo at den seieren sist har ikke kommet med, for nå jo Superb Story tjent 96,5. Så har ikke fått noe stor, møter cirka samme heste I samme grunnlag. En utgangstest for meg, og skal mye spill på den, men synes at blant annet nummer 4 Herman, som bra, vingler og går da, men har kapasitet nummer 4 Herman. 8 Cordial står jo langt der ute, men kan jo litt den også. Så et par tre andre også kantballer, 2 ID Lightning, 9 Design Genius, 11 Lamour som kan komme. Så mye spill på 3 Superb Story, men ikke alt. Ikke hos meg heller, jeg kommer til å dekke opp Superb Story. Jeg inne på at det kan bli litt tempo her med 4 Herman på utsiden. Det kan åpne opp for en hest bakfra 11 Lamour. Jeg likte veldig godt spurten sist hvor det ble åpning ganske sent og en voldsom speed der til overlegen seg. Så 11 Lamour synes jeg skal tidlig på sammen med 8 Cordiali som behandlet. Og hvis den havner riktig på det, så har den helt klart kapasitet til å vinne dette. Ja, dere har nevnt mye gode hester I løpet. Jeg synes det jevnt, og jeg spiller ikke noen banker på 3 Superb Stories som kommer til start med dokumentert form. Men vi fikk kjøre 19 første 1000 meterne I seiersløpet forrige onsdag og hadde riktig nok veldig mye krefter igjen på lager da. Jeg tror ikke det går så sakte den første runden her med blant annet 4 Herman I løpet. 8 Cordiali nevner du, Christian. Jeg helt enig, den hesten nå etter litt pause jo interessant. 9 Designer Genius likte ikke banen sist på Klosterskogen, kunne vi lese. Utover det så har hesten levert veldig god løp. Den hesten spent på I den sammenhengen her. 11 Lamour vant jo det som var et veldig spesielt løp på Momarken sist. Det ble jo omløp hvor flere av konkurrentene hadde kjørt I 600-700 meter før de tok opp igjen, og så løser det seg til slutt I det som blir løpet igjen. Så det flere vinnerkandidater I løpet. 9 Designer Genius resten jeg vil dra frem. Da har vi nevnt noen motbud, I hvert fall til favoritten, så har vi et Monté-løp I V75-3, og her det 2 Banker Ghost som en klar favoritt av seg. Ja, og jeg kommer til å støtte meg til Banker Ghost. Jeg synes hesten var rent ut fantastisk mot gode Monté-hester I Sverige sitt siste løp, og har vist dokumentert bra form over lengre tid, og ikke minst solid Monté-form også, så 2 Banker Ghost blir et holdepunkt for meg. Det gjør det også for meg, fra et veldig fint spor, 2 gode Monté-innsatser nå I sine 2 siste løp. Ingenting å gjøre med Match Queen nest sist ute mot gode hester sist. Jeg tror Kristine Kvasnes sitter på en vinner her.
Ja, jeg med på målfoto helt sikkert nummer 2 Banker Goals, for jeg jevn og flink, men går ikke all in, en utgangsliste også, en helt riktig favoritt. Synes det interessant på nummer 10 Benzema, ja, som har 5 Monté-starter og 3 første og en annen. Egentlig gjort det ganske bra Benzema. Det er vel hovedmotbud, og så er det et par andre som kan komme. Helene Kolle er kjempegod, men må også være det. Ricochet Face har ikke vist det helt rette trøkket nå i det siste, men kan helt klart være der hvis formen er på plass. Niro Sine Diamant har en urutinert rytter, men var god sist. Ok, V75-4, der er det jevnspilt mellom 4 Alloway GT og 10 Red Bar. Hvordan vurderer du favoritten her, Espen? Jo, jeg synes det er 2 gode hester som er mye spilt. 4 og 10, de skal på, vurdert et lås, men jeg må ha med nummer 7 Mondore også, som står... jeg får vel ikke noe finere løp enn dette, sånn rent grunnlagsmessig. 4% på den skal ha med den som en tredje hest på et system. Ja, den følger jeg deg på. Mondore synes jeg er spennende her. Veldig lite spilt, vært ute mot veldig, veldig, veldig gode hester. Det er bare å se i raden her hva slags navn som er der. Det er ikke småtterier. 6 Melby Frodo synes jeg også avsluttet bra sist bak High Into The Sky, Ivan BR. Så hvis det skulle bli litt gærent for de to klart mest spilte hestene, så ser jeg 6 og 7 med mulighet i løpet. Absolutt, 7 Montår, Montåre. Når vi er i Sverige, sier de Montår. Du er språkspesialisten. Nei, den er dårlig på. Montåre. Montåre. Ja. Uansett av hesten som Tom Horpestad trener i løpet her, nummer 7, som dere er inne om, har et veldig fint løp. Og han har jo gjort noen gode sprintløp tidligere også. Jeg var inne og sjekket på det på starten av året, så var han ute på Åby mot Stepping Space på Joko, og trava i første spor hele veien der, gjorde et toppløp med lignende innsats, så er han jo 20 meter foran disse konkurrentene her, men det kan man nok ikke forvente, men hesten er på vei opp og fram. En revenyla vekk er spent på hvis man skal gardere enda bredere, for tidligere raden her 2. september møter han nettopp Holloway GT, får sen luke ned oppløpet og avslutter strålende, så har han noen innsatser i ettertid, i hvert fall jeg er litt usikker på da, for revenyla vekk sin del, men det er en garderingshest utover hestene 4, 7 og 10. Mm. Og startsiden kan jo bli avgjørende her med revenyla vekk i spor igjen. Absolutt, ikke minst 8 Ursula Horse, som sist gjorde noe av det bedre vi har sett av henne på lenge når hun satt fast igjen, første gang i regi av Tor Olav Falle igjen da. Hun har jo stått der tidligere også, men hun kan finne på å følge bilen i dette feltet, og da kan det fort gjøre sitt til at jeg tror Oliver GT overtar først da. Ja. Spang Ole er favoritt i V75-5. Er det et holdepunkt, Skubru? Nei, jeg kommer til å gardere Spang Ole. Jeg synes han møter noen bedre hester nå enn det han har gjort ved de 2 siste seiersløpene, hvor han har velvitende vært veldig god. Han står nå på 62%. Jeg tror han kommer til å bli mindre spilt fram mot spillstopp 19.00 onsdag. Ser garderingsaktuelle hester i nummer 2. Horg Mio, og nummer 12 Taco Øko først og fremst, selv om den har et kjedelig spor. Jeg synes Taco Øko har vært veldig bra nå, selv om han gikk på et nedlag sist, så synes jeg hesten likevel stod på bra når det gjelder Forus og V75 sammenhengen. Du tror han blir mindre spilt enn 62%? Jeg tror det. Ja, det er bra for meg det, for jeg skal spille han banker. Jeg synes han har vært ordentlig bra de siste 2 gangene. Jeg tror han kan ned på 25-tallet, Spang Ole fra Tet, og jeg tror han kommer til Tet her, og da tror jeg ikke det er noen som rører han. Han møter bedre hester etter hvert, som du sier, men jeg tror det er såpass mye igjen på tanken her at det er en vinner. Jeg er enig, Håndal. Endelig. Ja, det er deilig altså. Mm. Det er fint. 3 Spang Ole, jeg tror det er snakket om en klink vinner. 12 Taco Øko er god, men derfra skal det mye til må rundt i og havne jo og gå frem til dødens, for den er ikke noe, den skal rygger. Så nei, det er 3 Spang Ole, det tror jeg er snakk om en klink vinning. Første bankeren inn i omgangen. Ja. Får vi en ny igjen i V75-6-10 for øye, Petter? Nei, det blir et system, skal jeg klare å forholde til dette greiene her. Det blir ikke noe flatt bong. Jeg synes det er et åpent løp. Det er et fint felt. Det er flere gode hester. Dagsform avgjør. 3 Tyreloka er jo helt klart aktuell i dette løpet her. Det samme er nummer 4 Vikingfax, hvis den er tilbake i form. De går litt opp og ned i seisen. Plutselig er det en som underpresterer en dag, og så er tilbake neste gang. Har vist bra kapasitet, så også i hele feltet. 2 Komnespork. 8% er interessant, en altsaker Pumba står jo fint til. Nei, det er gode hester over hele fjør der. Ja, og det er litt andre forutsetninger fra Frøy Petter nå med spor 10. Sist hadde han spor 1, så jeg skal dekke opp den. 3 Tyreloke til Tet. Hvem er først fremme og overtar? Kanskje er det Komnespork, får Tyreloke åpningen, så kan jo den speede inn til seier igjen. Og så synes jeg, 9 Stensvik Martin var veldig positiv i løpet som Frøy Petter vant sist. Så jeg ser ikke den som helt vekk heller som en 7%. Men slipper flåten, da. Nei, står det ikke i stanskriket at flåten er inne på og kanskje sitter foran her? Jeg tror han skal prøve å sitte foran nå. Kan gå det også.
hadde ikke fått med det. Men vet du aldri da, det, men den jo lynrask ut, han har fått signalisert at han vurderer å sitte der. Han vurderer det, ja. Ja, han vi får se på det nå. Ja, vi får se. Han har ikke bestemt taktikken da. Nei, det akkurat det, vet du. Vi får jo spørsmålene i fagpressen tidlig, ja, ja. Så det kan skje mye fram mot det. Men Tyreloke kan absolutt vinne. Jeg synes to Kongnesborg også sto på bra sist. Nå kommer Tyreloke langt ut, sånn sett. Da, kanskje han ikke svarte opp hest mot hest, eller er jeg feil på den nå? Blander jeg med et annet løp? Nei, samme, jeg fulgte ikke med heller. Dere hører ikke på det jeg sier, man. Nei, da. Men jeg tror at to Kongnesborg kan utfordre. Spiller heller ikke banke på Frøyepetter, om ikke jeg har sagt det, på grunn av at det annen rekke 2100 meter. Jeg synes det et jevnt, veldig fint felt, dette her dagens dobbelt 1-løpet. Garderer med to Kongnesborg, tre Tyreloke, deretter hester som Vetlepetter, Alsaker Pumba. Vetlepetter blir man nok ikke klok på. Hvor står han egentlig gjennom dagen? Jeg tror ikke han blir mye spilt her, og plutselig så han der, og da kan han være morsom på Siste valget i løpet per nå, da har vi finalen igjen. Der ni Olympic Tile, mest spilt, vant på Leangen i V75 sist. Ja, kan det hende det blir endret her da? Jeg tror kanskje tre Starstruck kommer til å bli mest spilt. Synes den var veldig bra sist. Den fungerte bedre under oppvarming, synes jeg, enn det den har gjort på en god stund, og leverte også deretter i løpet. Har jo møtt for eksempel fem Palaton ved flere anledninger tre Starstruck. Jeg tror det står mest mellom hestene 3 og 5 i denne sammenhengen her. Hvem av dem som får det beste løpet, hvem av dem som rett og slett får den beste reisen, tror jeg har best vinnersjanse. Inne på å ta en sjanse og låse på 3-5, men ser jo den at den nye Olympic Tile har hevet seg voldsomt gjennom de siste månedene her. Jeg mener også at tre Starstruck skal være favoritt i løpet, sånn som den har vært de siste gangene. Tåler å gjøre mye selv. Kanskje må han også det her. Det noen raske på startsiden. 7 S-Trenk en av dem veldig rask ut. Kommer ut etter pause her. Kan den komme seg foran? Kanskje kan det holde hele veien om han får dempe litt. Jeg i hvert fall inne på det som en 3%-er. Ja, det også enig med deg, Jondal. Ja. Den har jeg litt feeling for, nummer 7 S-Trenk, for den lynrask ut. Og kan kanskje klare å komme seg til tett. Var jo veldig god i det løpet her i juli, når det ble seier. Men enig med 3 og 5, men enig også at 3 Starstruck skal være favoritt, så vi mye enige her. En ny Olympic Tile en vinnerkandidat, og jeg synes 3, 5, 7, 9. Jeg tror ikke jeg får hatt mange hester på før løpet her, så jeg får ikke råd til mer enn disse fire. Ja, for du har brukt en del penger i tidligere. Ja, det blir et system, så vi må inn og ut, og vi må få kålere til. Vi må gjøre det. Det ikke så lett å få til alltid. Vi tar en titt på oversikten til slutt. Den ser slik ut. Det tre Banker Goes og 5 Spang Ole, som får overvekt av grønt og blir bankeranbefalingene herfra. Har du ikke noe tro på våre vurderinger eller dine egne, så kan man kjøpe en stalltips nå, altså. Det har du helt rett i. Ja, det bra. Innen klokken 19:00 på onsdag, vi ønsker alle sammen lykke til.